og kompanel Simon. Og i dag skal vi ha meetup i Tønsberg. Ja. Så det blir skikkelig bra, Daniel. Ja, det blir skikkelig bra. I'm just a song. Vi skal ha meetup, og jeg gleder meg. Jeg håper det kommer noen. Det er jo fordi andre så er det skole i dag, da. Ja, men vi har høstferie. Ja. Vi skal dra om 5 minutter. Fetteren Leon, ikke til Espen denne gangen, det er Leon. Han skal være med vårt til Tønsberg. Og ja, han skal også kanskje være med på meetup, eller han skal være med på meetup også. Ja, det skal. Nå ble det litt mørkt, for nå er vi i tunnel. Men ja, så det blir på... Nå ble det lyst. Ja, nå ble det lyst. Men det blir på en måte en sånn der vlogg. Ja. Eller hvordan vi har det på meetup, eller veien til meetup da, og liksom sånt. Ja. Vi skal også grille pølser på Verdens Ende i Skjømme. Hvem er det som er derfra? Jottersen er derfra. Jottersen er derfra. Ja. Kanskje vi ser han. De som du glemte. Ja, eller... Det hadde blitt veldig kaldt. Ja, det hadde blitt veldig kaldt. Leon sitter foran. Ja, han sitter der. Hello. Og vi skal møte Jottersen etterpå på meetup i Tønsberg. Han kommer kanskje. Halvtime til Verdens Ende der i Skjømme. Ja. Så ja, det er en halvtime ekstra lenger enn en halvtime til, så er vi på Verdens Ende. Yay, da skal vi få noe mat. Jeg begynner å bli sulten, altså. Det er så lett å være Belle Kjelle-leiligheten min. Det er så lett å være Belle Nei, men du vet at den her er mye bedre enn en grill. For det første så blir det
vann på 1, 2, 3. Og så er det veldig grillende. Det er grill bak der også, da. Ja, der er det ikke noe høl eller sånt. Høl? Det er ikke noe høl? Høl? Ja, ja, ja! But I wanna say hello, and I wanna... Ferska putepuss. Oi, er det? Du klarer ikke bokkeflip med den. Se på den der, det glører. Med et vann. Det er helt oral. Det er helt oral. Å, det var deilig å varme seg. Ikke dytt meg, da. Da har vi spist opp pølsene. Og nå skal vi sette kurs mot Tønsberg! Da skal vi ha meetup! Så ja, vi klokka gikk veldig fort, så vi har litt dårlig tid. Vi kommer 3:10. Da ses vi, for nå må vi kjøre! Ja, ha det bra! Ha det! Hvordan har turen vært, gutta? Dritbra! Ja. Halvtime etter tida. Ja, vi må bare finne parkering. Ja. Jottersen står faktisk og venter på vår, på gangbroa i Tønsberg her. Han står der borte sterkt. Ja, ja, så det er veldig kult at han ville møte oss. Nå har vi kommet fram. Det har vi. Nå står det... De står der borte. Det står noen folk der. Ja. Så det her blir kult. Ja, Jottersen er der også. Jottersen er der. Han står rett der. Borte. De er der. Skal vi kjøre bort, da? Ja.
Nei, som regel er på mitt pass. Ja, det er sant. Hei, Daniel! Hei, Sylvester! Nå er vi inn på... Nå er vi i Tønsberg sentrum. Ja, vi er inn på et senter, jeg vet ikke. Nå er det... Det er fortsatt noen få folk igjen her. Hei! Hallo! Hei! For den irriterende Rhyborn, da, som sier der. Au! Bravo! Jeg er inne i kuburet. Herregud, hva er det her for noe? Se, hun kan tørke igjen. Wow. Shit, hva var det der? Daniel er på do, så han tok heisen ned. Han er under her. Hei, Daniel. Hei. Var det gøy på do? Jeg fikk ikke vært på do, så... Jeg tar stratoskua. Jeg tar stratoskua med kuer. Ta, vi tar den med. Vi tar med stratoskua. Stikka. Kjør! Kjør! Kjør, sier bandestikken! Kjør! Vi tar den med! Vi tar den med! Daniel, du kjører feil vei. Dette er ikke å stikke. Hva er det du driver med? Hva gjør du? Det står Jottersen midt inne i fighten og filmer. Ok, men vi tar noe egentlig. Nå er Jottersen i gutten. Gutta boys. Stå! Nei, kom bort hit! Jeg må ta og snikke hjem igjen. Ja. Fordi parkeringstimen går ut. Det går veldig fint. Hyggelig at du ville være her. Hyggelig å møte på dere. Jo, i like måte. Hei der. Og der er Lisa. Ja, der og der. Ja, jeg ser på skjæringen. Jeg må se der, vet du. Hvor er du? Se ut som en... Kamera, ikke kamera. Ja, det er en sånn blog-caption. Kamera, ikke kamera. Hei! Da, Daniel, ja, nå må Jottersen nesten dra igjen. Jeg må stikke hjem igjen, ja. Det var hyggelig at han ville møte oss. Ja, det var veldig hyggelig. Hyggelig å se dere igjen. Ja, og se på den fighten som er der, da. Wow! Det er ikke bare, skjønner du. Men vi tar oss. Det gjør vi. Ja. Jeg må stikke. Ha det, Jottersen! Ha det! Ha det! Yeah! En gang til. Gangster! Ja, sånn ble det der, da. Og så er... En gang til! Nei. Vi klarer ikke det. Nei, jeg tok A. Nesten. Wow. Nesten er jeg redde. Sier du det? Nei, ok, jeg gir opp. Jeg gir opp snart. Ok. Ha det, Jottersen. Ha det. Ha det. Ha det. Jottersen. Da, herregud. Ha det. Ha det. Kjæreste far. Ha det. Ha det. Ha det. Hva? Ha det! Vi skal på Mac-en! Ja, vi skal på Mac-en! Det skal vi jo! Det skal vi kjøpe på Mac-en! For et sammentreff? Ja, så får vi et sammentreff! Nå skal vi gi to kroner til noen. Til kirkens bymisjon. Hva har vi gitt? Tre kroner til kirken! Tre kroner til kirken! Det hjelper veldig! Fire, det hjelper veldig mye! Så vær så god! Hvis alle gir litt, så blir det mye! Daniel, kom ikke på do der i stad, så han kjører på do nå. Og så hadde vi ikke nok penger, så han kunne ikke gå på do her heller. Så det var veldig trist, for det... Nei, det var ikke trist i det hele tatt. Og her er det noen som står og leker med vann, ser dere? Ja, det ser jeg ut. Ja.
Vannkrig! Hvor er hånden da? Spøy! Ikke gjør noe om. Jeg tror meg. Fikk du vært på do, Daniel? Ja, jeg fikk vært på do. Nå skal mamma kikke i en butikk først. Og så skal vi på Mac-en. Jeg tror det. Ja. Jeg skal i hvert fall det, for jeg har 10 kroner. Da skal vi kjøpe 10 kroners burger. Skal jeg jo. Så bra, Leon. Det blir godt dette. Skal dere også ha burger? Ja, ja, det skal vi. Det skal vi. Hva er det dere heter egentlig? Jeg heter Fredrik, og jeg heter Lars. Lars, det er et kult navn. Ja. Fredrik også. Hva må jeg egentlig på da? Folkens, nå er meetupet ferdig. Det er det, og klokken er nå... Litt over fem. Ja, dere hører kirkeklokka ringe. Det er ganske fint. Ja. Hør da. Å, det høres som i Central Park, den der klokka i Central Park. Det er vi, og det er noe som er forferdelig teit. Ja. Se på den inngangen. Ja, vi kommer ikke inn, men... Det skulle vært rampe der. Ja. Det er forferdelig dumt. Dag, vi har hatt et fantastisk meetup. Ja, det har vi. Det har vært skikkelig gøy, og nå skal vi kose oss med mat fra Mac-en. På veien hjem, ikke sponset. Ikke sponset videoen Mac-en der. Men da tror jeg vi sier ha det. Ja. Så gjerne del mine venner der. Gi den en like, kommenter. Har du kommet med på en annen time, så kan du gjerne gjøre det når det blir en eller annen sånn. Ha det!